33. 33. På togstasjonen. På togstasjonen. Når går neste tog til Berlin? Når går neste tog til Berlin? Når går neste tog til Paris? Når går neste tog til Paris? Når går neste tog til London? Når går neste tog til London? Når kjører toget til Warszawa? Når kjører toget til Warszawa? Når kjører toget til Stockholm? Når kjører toget til Stockholm? Når kjører toget til Budapest? Når kjører toget til Budapest? En billett til Madrid. En billett til Madrid. En billett til Praha. En billett til Praha. En billett til Bern. En billett til Bern. Når ankommer toget i Wien? Når ankommer toget i Wien? Når ankommer toget i Moskva? Når ankommer toget i Moskva? Når ankommer toget i Amsterdam? Når ankommer toget i Amsterdam? Må jeg bytte tog? Må jeg bytte tog? Hvilket spor går toget fra? Hvilket spor går toget fra? Finnes det sovekupé på toget? Finnes det sovekupé på toget? Jeg vil kjøpe en tur til Brussel. Jeg vil kjøpe en tur til Brussel. Jeg vil kjøpe retur til København. Jeg vil kjøpe retur til København. Hva koster en plass i sovekupéen? Hva koster en plass i sovekupéen?